godt imot Kristoffer Hivju. Vær så god. Takk. Altså, nå skal det sies at det jo herlig å begynne et TV-program med deg, fordi at du kjent for å kunne ta et rom, som de sier. Åja. Fortell meg nå, hva trikset med å ta et rom? Altså, jeg tenker litt sånn at når du går på fest, så har du to muligheter. Den ene å komme og lure på om det en bra fest, stå i et hjørne og sjekke om det noen kule folk der. Den andre å bestemme seg for at dette den kuleste festen jeg noensinne har vært på, før du drar dit. Så at da kommer man, og så hilser man på absolutt alle, og så man festen. Så det. Da tar man rommet. Du, vi ser jo klipp her, blant annet fra Game of Thrones, men også fra nye Beck, som jo kommet nå, hvor du jo har overtatt på en måte Gunvalds gamle rolle. Du ikke Gunvald, men du heter Steinar, og du har overtatt på en måte plassen ved siden av Beck. Stillingen, kan du si. Stillingen, rett og slett. Men jeg tenker, det som veldig mange av dine roller handler om, jo oi, han i livsfare, oi, det farlig for han, oi, nå det skummelt for han. Og så har du noen gang vært i livsfare på ordentlig? Ja. Jeg var og klatret Haugtjern i Oslo. Det en 50 meters vegg sammen med en kamerat. Det en ganske lang vegg, og vi kommer på toppen og veldig fornøyde. Og jeg... Du klatrer, det ikke sånn, det var ikke første gang, liksom? Jeg eks-klatrer. Jeg klatret mye. Ja. Men vi klatrer oppover, og så kommer vi på toppen og veldig fornøyde, og det masse blod i huet, og hjertet dunker, og jeg steller meg for å se utenfor hvor langt det var ned, og så det som en sånn, jeg bare mister balansen og båndhetsfølelse, og så bare faller jeg utover. Og jeg tenker, nå dør jeg. Det var det. Og så... Så du står på kanten og faller? Heldigvis så tar min venn Andreas, og får grabba tak i selen min, og klarer å dra meg ned i veggen, og holde meg fast, og klarer å dra meg opp igjen. Og vi lå sånn, og pustet lenge. Men det var en måte en litt sånn religiøs opplevelse, fordi at når du skjønner at du skal dø, altså det hadde ikke jeg skjønt før. Altså, jeg hadde hørt om det, men jeg hadde ikke skjønt det. Og jeg tror at vi mennesker har en slags mekanisme i kroppen som gjør at... At vi skjønner ikke, vi tenker ikke på det. Nei, altså, jeg er programmert til å tenke at det noe som ikke eksisterer, og alle religioner har jo en måte en plan for hva som skjer etter døden, sånn at det liksom, okay, enten du kommer til paradis, velger du den religionen, så kommer du til Valhall, eller så kan du komme til Nirvana, altså pick and choose. Ja, veldig få på Valhall nå for tiden, men... Ja, det noen. Men når man liksom skjønner at døden det, så blir jo livet ekstremt intenst, og plutselig så jeg bært det med meg, så jeg måtte huske på det iblant, sånn at man liksom husker, dette livet, når jeg lever nå, dette nå, og da blir livet litt gøyere. Fantastisk. For mange av de som sitter og ser på deg nå, så kjenner de igjen, det han fra Beck, eller det han fra Game of Thrones. Steinar fra Beck, eller Tormund fra Game of Thrones. Dette jo to av de mest populære TV-seriene som finnes. Dette jo, de ser jo ganske like ut, i og med at du har... Begge har skjegg. Ja, og ganske mye skjegg. Ja. Men de veldig forskjellige typer. Ja, nei, altså, jeg føler litt som å spille Tormund litt som å spille kontrabass, og Steinar litt som å spille fele. Og liksom, for Tormund, han liksom, det på liv og død, det handler om å redde eksistensen til sitt folk, egentlig hele verden for øvrig. Det handler om å høvle ned zombier eller mennesker, eller hva det skal være. Det er ikke noe
det er ikke svensk sosialrealisme som Steinar befinner seg i. Han norsk, men han har havnet i svensk sosialrealisme likevel. Ja. Og Steinar han er jo en mann som i stedet for å høvle deg ned med et sverd, så for å få viljen sin, så ville han heller servert deg litt bullor. Og fika litt, altså, Steinar er en kul dude, altså. Men det er litt annen måte, og det er litt en fundamental annen spillestil. Min kone Gry, som er her for øvrig, hun sier at jeg er en blanding av Tormund og Steinar. Med at jeg er Tormund, men jeg prøver å være Steinar. Så... Men det som skal sies, det er at det er litt tøffere å være Tormund som prøver å være Steinar, enn å være Steinar som prøver å være Tormund. Ja, det er et poeng. Det gjelder de fleste menn, vet du. Ja, riktig. Du jeg må tilbake. En annen ting med Tormund er at han har jo mye tøffere stemme. Han har jo sånn mørk, fin stemme. Det har han, men det hadde han ikke i begynnelsen. Ok. Når jeg gjorde min første sesong på Game of Thrones, så snakket jeg sånn som dette her, bare på engelsk da. Men vi gjorde så mange scener i vind og regn og alltid vind og regn hvor det var liksom, så lyden var litt sånn uansett hvilke tagning jeg hørte på, så jeg måtte lese inn replikkene på nytt. Og så sto jeg liksom og så på denne svære duden med sverd og så det var et eller annet som ikke stemte. Han var liksom litt sånn, det var et eller annet som manglet. Han var litt sånn fislete på et eller annet måte. Og da, altså jeg har vært Leonard Cohen-fan fra jeg var liksom 10 år. Og da tenkte jeg, when we take Berlin. Så tenkte jeg bare, Cohen, vi kjører Cohen. Og så dubba jeg hele sesongen inn med den stemmen, og da var han der. Så det er Cohen? Det er Cohen! Det var ganske fint. Det var ganske interessant. Jeg vil liksom prøve å finne litt om deg og sånn før. Og så ser jeg at du er jo beskrevet ganske utførlig av en av dine motspillere. Det er en kvinnelig motspiller i Game of Thrones som skuespilleren heter Gwendolyn Christie, tror jeg. Ja. Og hun spiller jo da Brienne, og hun uttalte seg i et amerikansk talkshow om deg. Og da, jeg bare skrev ned rett og slett hva hun sa om deg. Ok. Og så tenkte jeg skulle lese det for deg, og så tenkte jeg, du skal lese det selv, det er du som er skuespilleren. Så hvis du ser i kamera der står det hva hun sier om deg. Dette handler altså om deg selv, og jeg tenkte du kunne lese det med så mye innlevelse du klarer. Okay, I was expecting the power, the magnitude of sort of intense sexual intention to pour out of a man's eye and cover me. He will start chewing a sandwich wildly at me, really kind of making love to that sandwich as he eyeballs me, eyes like lasers pouring right at me. Det er ikke fantastisk. Altså, det er mye her. Det er jo eyes like lasers, og det er mye greier. Men dette med hvordan du spiser sandwich? Altså, tingen er at det hun egentlig snakker om, er jo Tormunds intense besettelse av Brienne. Hun snakker om deg. Ja, men Dette er det du har fortalt hjemme til kona di. Det er at han er en rollefigur. Det er din måte å spise en sandwich på. Ja, men altså, tingen er at hele poenget er at Tormund prøver liksom å nå Brienne, og hun avviser han hele dagen. Altså, det er liksom 12 timer innspilling, hvor hun bare sitter og ser på deg med et surt blikk, da. Og så er det endelig lunsj. Så tenkte jeg må få dama til å le en gang. Litt sympati her. Og da kom sandwichen. Hun lo, og det ble mer sandwich. Det sies jo om, og dette er jo sikkert en myte, men det sies om mennesker med rødt hår, at de har et veldig temperament. Og nå kjenner jeg at du kan bli sur, og alle rødhårede der ute kan bli sur. Jeg er litt rødlig selv, bare så det er sagt. Men... Ok, er det en myte? Nå har du sjanse til å avkrefte det en gang for alle. Altså, dette er sjekket ut. Hvordan da? Altså, for jeg har hørt det før, og folk synes det var veldig gøy å tulle med meg når jeg var liten.
For jeg ble forbanna veldig fort. Jeg var sånn okse som løp rundt i skolegården og prøvde å ta det, og så går det dun, dun, dun. Men sånn rent forskningsmessig så finnes det ikke belegg for dette her. Men hvis du forholder deg til virkeligheten, så finnes det nok litt belegg allikevel. Og i min familie så er vi jo 4 rødhårede mennesker. Det er 4? 4, ja. Ja, min kone, meg og da våre 2 barn. Ok. Så det kan bli mye liv. Så alle ja, nettopp. riktig, Så der kan det være... Det blir krutt. Men hvordan kan det for eksempel arte seg da? Nei, altså da kan det bli høylytt, eller veldig stille, men veldig mye energi. Så det her er bare sånn det er. At veggene står og vibrerer sånn. Ja. Altså det er mye følelser da. Og det er jo levende, det også. Men har du vært på det nivået at du har gått en og annen ting i veggen iblant? Eller er du for glad i tingene dine? Nei, eller jeg var veldig glad i tingene mine, men etter at jeg begynte å ødelegge tingene mine, for når jeg blir sint, så ødelegger jeg ting, og da fant jeg ut at jeg kan ikke ha... Så hvordan ødelegger du? Slenger i bakken, eller slenger i... Klær er veldig gøy, for da får du veldig ut, for da kan du rive stykker. Det har gått noen skittendørsdunker, det har gått noen gitarer, jeg har bare 1 gitar, den andre stoppet jeg akkurat der. Men ja, altså etter det... Veldig ofte dine egne ting du ødelegger, altså. Altså jeg ødelegger ikke mennesker, og jeg ødelegger ikke andres ting, etter hva jeg kan huske. Men det er jo en ting du har... Jeg vet ikke om du har den lenger, men en ting du i hvert fall har hatt som kalles, som du selv har gitt navnet The Selfie Escape. Ja, det er en sparksykkel hvor du kan slå ut... Nei, det er en koffert. Ja. Du kan ta med deg inn og ut på flyet. Ja. Du kan slå ned en sparksykkel. Så du kan sparkesykle på den. Ok. Den er ødelagt. Den er blitt ødelagt. Ok. Men jeg fikk et elektrisk skateboard av min kone til jul, og det er ikke ødelagt. Men hvorfor The Selfie Escape? Nei, altså, det er... mennesker syns det er festlig iblant å ta bilder med meg. Altså, signaturene er ute. Ja. Så er du ferdig med det. Og det, når du skal gå fra en gate til en annen, og det kommer for mange mennesker, og du skal være grei mot alle... Og med det skjegget så hjelper det liksom ikke med solbriller og caps, så du er fortsatt hele tiden i... Det er beep, beep, beep! Og da tenkte jeg, altså, hvis jeg har den, så kan jeg liksom bare sparksykle meg gjennom gaten. Så da liksom... Og da kommer jeg unna. Så i det grad noen har noen fine selfier med deg, så er det bare i farta, liksom. Kristoffer Ivry, tusen takk for at du er her. Vi skal få litt serie. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.